Hallo, hallo, det er Nordic Sio, og velkommen til Gold Rush. Jeg har fått gullfeber, jeg skal samle masse gull. Det spillet her virker helt fantastisk. Jeg spilte alfa eller beta eller et eller annet sånt, og da kunne du teste litt sånn gravmaskiner og sånne ting, og det var skikkelig, skikkelig gøy. Det blir litt sånn som Farming Simulator dette her på en måte. Det er en simulator basert på Discovery-serien Gold Rush, hvor du da skal mine etter gull, eller grave etter gull. Så det jeg tenker er at jeg skal starte et nytt spill, og så teste mye dette her, for det ser ut som det er vanvittig mye du kan gjøre i det spillet her. Jeg vet ikke hvor mange episoder det blir og sånne ting, folkens, men mest sannsynlig så kommer jeg til å sette meg et mål på hvor mye gull jeg skal få inn. Vi setter i gang. Ok, se her, vet du. Velkommen til, hva står det her? Haines, Alaska. Gold mining capital of the world. Nice. Her har vi trucken min. Det er sånn at jeg har spilt starten, bitte litt i starten, bare for å komme litt inn i taster og sånne ting. Så jeg kan ikke så mye om dette spillet her, men jeg kan litt grann, sånn halvveis ting og tang. Eneste jeg ikke likte helt nå, det var at jeg har veldig lav framerate. Og det er ikke en bra ting når det kommer til opptak, for det kan skape litt desync og sånn. Så jeg må faktisk stille denne grafikken litt, tror jeg, folkens. Ok, det så faktisk ut som det hadde noe effekt. Jeg har stilt ned grafikken, men får bare la den være sånn. Så det du må gjøre er å trykke abonner ned forbi og vise støtten din hvis du vil det skal bli mer ifra Gold Rush. Og trykk gjerne på bjellet på siden av abonner-knappen, for da får du beskjed når det kommer nye episoder. Ok, så her har vi bilen. Og det som er så kult, jeg kan ta show controls. Som du kan se, så er det ganske mye å gjøre hvis jeg hopper inn i bilen her. Så du kan liksom skru av og på lys, du kan hive på fjernlys og sånne ting. Det liker jeg. Jeg liker når simulatorer og sånn har såpass mye liksom du kan gjøre. Du har til og med differential lock, det vil si at du på en måte, jeg vet egentlig ikke 100% hva det er. Jeg er ikke noen ekspert i bil og sånn, men jeg tror det er det at hjulet vil ikke spinne og sånn. Jeg vet ikke helt hva det er. Jeg kan også svinge. Jeg kan gi gass selvfølgelig og sånne ting. Men det som er litt kult da, det som er litt kult er at jeg kan liksom stoppe og starte motoren. Jeg liker det veldig, veldig godt. Og det som er tingen, jeg kan nå se på denne måten. Jeg kan nå rotere sånn, men jeg liker best å ha denne her. Da kan jeg ikke rotere den, men den er sånn. Så nede til høyre så kan du se at det er parking brake på, det vil si håndbrake på, så det kan jeg ta av sånn. Og da kan jeg kjøre. jeg har hastigheten der, jeg har hva giren er på, og der er til og med bensin. Og det er ikke alt engang. Se her. Skal vi kjøre på med håndbrake. Jeg kan gå ut av bilen mens den står i gang. Ja, det er bare en liten detalje, men jeg digger det. Og så se her. Vi kan faktisk fikse ting i motoren og sånn. Altså, hallo. Dette her er jo helt genialt. Saken er det at vi har en journal her. Først og fremst, her har vi kartet. Så her har vi byen. Vi har butikk her. Vi har blacksmith der. Der har vi sånn gravmaskiner og sånne ting. Der har vi bank. Eller var det det som var butikk? Nei, det er bank. Og så her har vi bensinstasjon, og her har vi hotell. Hotell, vet jeg ikke hva jeg er. Sånn er det. Og så her da, Nighthawk parcel. Her er det en parcel. Altså, her går det an å mine til gull. Her går det an å mine til gull. Her går det an å mine til gull. Og her går det an å mine til gull. Og så har vi også journal. Og i journal så er det genial tutorial. Jeg synes det er genialt at jeg har gjort det på denne måten. Ikke noe videotutorial, ikke noe voice tutorial. Her kan du gjøre det i ditt eget tempo. Og så bare trykker det videre til neste side. Så det går liksom igjennom tiers og sånn. Og vi skal begynne på tier 1. Så vi må til banken, vi må leie Old Arnold's parcel, vi skal til varehuset eller butikken, vi skal kjøpe hogpan, no pump, og så videre, så videre. Jeg vet hva vi skal kjøpe her nå, så jeg bare setter i gang egentlig. Først og fremst så stikker vi til banken, for vi er nødt til å leie et område å mine på. Og jeg tror muligens det koster litt penger, altså jeg vet det koster ingenting den første dagen. Jeg beklager hvis lyder er litt sånn høy og sånn i spillet her, men det er veldig mye... Oi, sånn. Jeg må stoppe motoren. Sånn. Det er veldig mye lyder og sånn i spillet her, og det som er tingen er at noen lyder er høyere enn andre, så det er litt sånn rart. Men saken er det at... her. Hvis jeg trykker meg videre her, så har vi altså de fire her. Nå sirkler jeg gjennom dem, men du kan se... Den første koster 600 000 å kjøpe.
Den neste koster 120.000 og 300.000, nei, 1,2 million og 300.000 for å leie. Mens den første, den har null i leie, men jeg tror bare det er den første dagen. Det vet jeg ikke. Uansett, den skal vi ha, sånn, rented, så da er den min. Haha, nice. Ok, så jeg har 224 peng, og jeg må bruke de 224 pengene ganske smart. Jeg satt meg fast i en stolpe. Jeg har en tendens til å sette meg litt fast i det spillet her. Det er litt så rart lagt til tider. Skal vi se, ok, vi rygger inn her. Jeg vet heldigvis hvor ting er og sånn i byen, så da finner vi litt lettere frem og slik. Håndbrekksving. Oh yeah, han var litt drøyt mye den. Han var litt drøyt mye den, faktisk. Ok, vi stopper her. Stopper motoren. Vi må spare bensin, vet du. Alt koster penger i det spillet her, så da må vi spare bensin. Så her har vi butikken. Jeg har faktisk aldri sjekket hva den butikken er rette. Steven Batty, Heavy Equipment Warehouse. Ok, kult. Er det en av developerene der, kanskje? Det kan godt være. Ok, så her har vi masse greier å kjøpe. Her for eksempel har vi tenner og sånn. Det ser ikke ut som jeg kan kjøpe det nå, men jeg tror det åpner seg etter hvert. Det er jo sånn på skuffler og sånne ting på gravmaskiner og sånn. Vi har vannfilter, her har vi panning system. Dette er bare helt fantastisk. Jeg digger det. Jeg elsker at det er sånn at når du går inn i butikken, så er det liksom ikke en meny du går igjennom, men du ser faktisk varene ligge her. Batterier, vi har jerrycans, her har vi forskjellige hose. Vi har watersplitter og bla bla bla. Her har vi forskjellige løftekabler og sånne ting. Strømkabler. Vi har, her vet du, her har vi ting vi trenger for å lage gull. Skulle ikke si finne gull. Og så har vi waterpump og sånne ting. Wavetable, magnetite separator. Hvis du ikke vet hva alt dette her er, bare slapp helt av. Jeg er ikke noen mester i goldmining selv, men jeg vet sånn halvveis hva alt dette her er. Her har du en washplant, for eksempel. Den vil jeg ha. Den koster 13.500. Det er litt mye det. Jeg har bare 224 penger akkurat nå. Men her har vi magnetite trailer. Vi har big water pump, big electric water pump. Vi har gold nuggetator. Jeg vet ikke hva en nuggetator gjør. Vi har small trailer, big trailer. Vi har mobile fuel tank. Wow, det er så mye kult her. Ok, men det vi skal ha. Jeg digger måten du handler på i det spillet her. Først og fremst, vi skal ha en hog pan, no pump. Dette her er den du hiver jord og sånn oppi. Vi skal en av deg. Add. Jeg har ikke kjøpt den enda. Jeg har bare skrevet den opp at den vil jeg ha. Vi trenger to hogpan mat. Det vil si miners moss. Er det vel det det heter? Eller er det det som ligger her det? Det er miners moss. Ok. Det er mer eller mindre det samme. Det er bare litt mindre versjon. Jeg kommer tilbake til alt det greiene der. Ok, så. Vi skal altså ha en av den. To av deg. Og så skal vi ha en Hogpan Sluice Box Core. Vi har også en Hogpan Sluice Box Extension, men vi skal ha denne her nå. Vi har ikke råd til så veldig mye, så det får bare bli sånn. Og jeg har fått hikke, tydeligvis. Så jeg trenger en bøtte sånn. Da tror jeg har det jeg trenger. Så da går jeg til kassen, og så kan vi se hva jeg har bestilt her. Jeg digger det. Ok, hogpan no pump, det stemmer. Vi skal ha to av den. Sånne matter, den er god. Vi trenger en sluice box core, den er god. Og vi trenger også en bucket order. Ok, og så bare gjør vi sånn at vi ikke får den meldingen der om igjen. Så nå har jeg kjøpt ting, og da har det havnet ut forbi her. Så da kan vi begynne å plukke det opp. Vi må hive det bak i bilen. Jeg bare digger at du må liksom gjøre alt manuelt. Det er litt irriterende at du setter deg fast i absolutt alt, men det kommer seg vel etter hvert. Skal vi se, vi hiver den oppi der. Og så trenger vi bøtter med. Jeg føler jeg har glemt noe, jeg vet ikke hva det er. Jo, nei det har jeg ikke. Jeg føler jeg har glemt noe, men jeg klarer ikke å sette hele fingeren på hva det er. Vi finner ut det når vi kommer frem til mining-plassen vår, mest sannsynlig. Det er alltid sånn. Det er da vi finner ut av det. Så da får vi bare kjøre tilbake i tilfellet. Ok, så, da har jeg alt baki. Da er det å lukke igjen der. Så vi ses, hva var den heter han, karen her? Han heter så mye som Steven Batty. Vi ses, Steven. Ok, så da skal vi ut til parcelen vår, altså området som vi skal mine på. Jeg vet at det er rett frem den vegen. Jeg har vært der før. Så jeg har liksom testet litt sånn gravmaskiner. Vi kan jo ta en tur inn og bare se litt på det, da. Stopp, stopp. Vi skal bakover heavy mining equipment. Ok. Sette på håndbrekken. Jeg bare lar motoren stå i gang. Se her. Se her. Se.
Se, du kan jo kjøpe denne her, det er jo helt fantastisk. Og vi har dump trucks, vi har big excavator, vi har small excavator. 28.000 er ikke så gale pris på den faktisk. Vi har bulldozer, vi har front loader, her har vi big power generator. Altså, hallo, det spillet her har jo alt vi vil ha. Old Arnold's Trommel. Så hvis jeg følger denne veien her, så skal jeg til slutt komme til Old Arnold. Nei, det var ikke Old. Hva var dette? Jo, jeg tror det. Old Arnold's Parcel Rule. Jeg tror jeg skal ta hive på den der differential-lock-greien, ikke? Sånn at jul og jobb i lag. At de ikke jobber hver for seg. Jeg tror det er noe sånn. Eller er det at de faktisk jobber hver for seg? Jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling på bil! Så her har vi parcelen som jeg har lekt. Jeg tror det er parcelen det heter. Vi sier så. Sett på håndbrekken. Stopp på motoren. Ok! Så her bor jeg. Her har vi en gammel mine. Der borte har jeg et lite lagerbygg som jeg kan lage ting inn i. Her har vi teltet mitt. Inni der skal jeg lage alt gullet mitt og sånn, tror jeg. Og så har vi traileren, der kan vi sove og sånn. Eller, det heter ikke trailer, det heter campingvogn på norsk. Og så her. Her har vi et stort område hvor vi kan sette opp en svær mining-maskin i fremtiden. Og så alt dette greiene her kan vi grave ut. Der nedi er det masse gull. Men, vi skal ikke begynne der. Vi skal begynne her borte. Vi skal begynne nede i elva. Vi skal hente alt gullet som ligger der. Så det er litt manuelt arbeid i det spillet her, spesielt i starten. Men saken er jo det at du skal jo liksom kunne automatisere ting etter hvert. Selvfølgelig så kan du ikke automatisere liksom alt 100%. Du kan ikke automatisere det å få gull. Ikke sant? For det, hvis det hadde vært 100% automatisk, så hadde jeg vel ikke jobbet med YouTube. Vi skal ha denne her med oss. Denne skal vi sette cirka her. Sånn, da er den på plass. Og oppi den så skal vi da ha de mattene. Og så skal jeg forklare hvordan dette fungerer for de som aldri har sitt Gold Rush, eller ikke har noen peiling på gullmining, eller gullgruving, gullting. Vi trenger jo den på toppen. Hæ? Blant av. Oi, mustene jeg faktisk. En litt kul detalj i spillet at du faktisk kan hykke det fast i ting og musse det. Jeg har opplevd at jeg har hykket fast ting, og så bare forsvinner det til himmels. Det er jo litt kjipt når det skjer, men det kan skje. Ok, så. Sånn dette funker, er at her har du en hoggpan. Den hiver jeg steiner sånn oppi. Eller, jeg graver opp her, hiver det oppi der. Og så filtrerer han ut de store steinene og sånne ting. Og sender det videre ned her og ut i elva. Ikke sant? Og de mattene her, de fungerer sånn at det er noen riller i de. Så alt smått, som for eksempel gull, vil legge seg ned i de rillene, ned i mattene. Så du fyller opp mattene med gull, rett og slett. Og det som er tingen da, det er at gull er jo litt tyngre enn stein. Ikke sant? Så, jeg tror i hvert fall det. Så det er derfor det legger seg ned i mattene da. For å si det sånn. Og på toppen her så kan du forresten se, her er det hvor mye jord der er oppi, og her er det hvor mye der er på matte nummer 1, og hvor mye der er på matte nummer 2. Du ser også at jeg kan legge til matte 3 og 4, og det er bare den der extension-greien som vi så i butikken. Den kan vi hive på der. Men den kommer etter hvert. Jeg vet ikke hva challenge jeg skal sette i det spillet her. Jeg tenkte kanskje 1 kilo gull, jeg da. At vi prøver å få tak i 1 kilo gull. Selvfølgelig ikke gjennom dette her, men med å kjøpe gravmaskiner og sånne ting, så skal vi til slutt finne 1 kilo gull. Ok, vi må sette i gang og grave. Det er litt manuelt arbeid i starten. Men sånn, vi hiver det altså oppi der. Denne her skal ta 10 spader med jord. Og du kan se der nå som har begynt å fylle seg opp. 33. Jeg tror det er 10 spader, så vi kjører 4... 5 og 9 og 9. Åja, ok, han tar vist bare 9 tydeligvis. Ok, så da har vi fulgt opp den med jord og stein og sånne ting, og da trenger vi bøtta med vann. Sånn. Og så heller vi vannet oppå der. Og se her. Det renner gjennom. Jeg ser ikke noe gull da. Jeg så gull. Jeg så faktisk litt grann gull. Nice. Ok, dere har fortsatt litt jord igjen. Dere er 62 igjen. Så vi tar oss og hiver opp i bøtta til. Sånn. Se her. Da er vi i gang med mining.
Vi ska ha 1 kilo gull. Oj, jag såg ingenting där faktiskt. Men oavsett, du kan se att den är 20% full och den är 20% full. Alltså matte nummer 1 och nummer 2. Nej, det är nummer 1 och det är nummer 2. Då står faktiskt 1 och 2 på sidan. Det har jag aldrig sett. 25% jord igen, så det betyder att man kan faktiskt ta lite grann vann te oppi här. Sånn, ser man noe gull? Jeg vil ha mer gull. Nei, jeg ser fortsatt ikke noe gull. 9% full, ok. Så det jeg tenker da, det at jeg... skal vi kjøre det opp til 100? Og så se hvor mye vi får ut av det. Eller skal jeg bare... Nei, vet du hva, vi kjører bare opp til 50% nå. Vi kjører opp til 50% nå i første episode, i hver matta. Og så ser vi hvor mye gull vi får ut av det. For vi må jo faktisk panne ut gull og ord. Og det tar litt grann tid. Det er mye å gjøre. I det spillet her, kan du si. Det kan bli litt sånn... det kan gå noen timer for å få tak i gull og sånn, men det er veldig gøy, for du føler du får noe igjen for deg hele tiden å gi det spillet her. Ok, så det har vi 100% igjen. Vi tar vann. Jeg håper musa bøtter. Sånn. Og ser vi gull? Yes, jeg så gull. Nice. Det som det negative nå er jo det at gullet kan renne rett ut i elva, for man har ikke så veldig lang sånn pan, eller slusboks. Dette kaller de for sluseboks, eller slusboks. Jeg vet ikke om det heter sluseboks på norsk, men jeg kaller det for sluseboks, ok? Jo lengre sluseboks du har, jo bedre er det jo. Ok. Og det som tingen da, det at du bør ikke fylle opp mattene 100% for å så begynne hele vann på og sånne ting, for da renner jo bare alt gull over, for da har vi ikke mattene mulighet til å ta imot mer. Er det sant? Det er jo ingen enkel matte. Ok, da er jeg oppe i 46% på begge mattene, så jeg ser for meg at dette her blir siste runde, turn, siste gang jeg kjører vann igjennom. Ja, det er 50%. Haha, nice. Da skal vi ha bare en bøtte til med vann. Sånn. Så setter vi den der. 54%, 55%. Og det ser ut som det var det. Ja, ok, 55%. Det er bra det. Jeg er veldig spent på hvor mye jeg får ut av dette. Ok, det jeg må gjøre nå. Jeg er nødt til å hente et par ting inn i teltet her. Og på samme tid så kan jeg vise litt... Åh, her var det varmt og godt. Så kan jeg vise et par ting her nå. Her inne har vi ting. Masse ting. Ikke så mye du kan gjøre her inne egentlig. Men vi har en laptop her. Og her kan vi faktisk gå inn i banken. Det visste jeg ikke engang. Kan jeg selge goldbars og sånn her? Åh, wow. Jeg kan ta opp lån og greier jo. Nice. Jeg var ikke klar over det. Men uansett... Hallo? Det går ikke noe... Ok, sånn. Her har vi transport og sånne ting. Vi har workers. Du kan ansette folk i det spillet her. Det er dessverre ikke multiplayer enda, men uansett, du kan ansette NPC'er. Det er litt sånn tøft. Så, det var det. Det jeg vil nå, det er å ha med meg... jeg skal ha med meg den, og så skal jeg gå og ha med meg den. Kan jeg bare hive den oppi her? Sånn? Og så bare ta hele greien. Oi! Åh, han solgte ut den! Den var triksig. Den var triksig. Ok. Hallo? Jeg tror ikke dette her er så bra, jeg. Hva har jeg gjort? Ok, det går fint. Nei, han har suttet i faen. Ok. Jeg tror vi bare er en og en ting, jeg. Jeg tror ikke vi skal begynne å rote for mye her. Skal vi se. Vi hiver den der. Og så trenger vi denne her svære baljen. Sånn. Det ristet telefonen min og skremte meg, for han ligger inntil tastaturet, så det ristet i fingrene. Sånn! Hvor ble det av den? Der han. Ok. Nei, han sitter fast. Ok. Det er ikke helt friskt det spillet her. Vi trenger vann oppi denne her. Veldig viktig. Uten vann oppi den så kommer vi ikke så langt. For nå skal vi panne. Nå skal vi finne alt gullet. Nå skal vi finne gullet i mattene. Så det vi må gjøre da, er å ta denne her, fylle den opp med vann. Og så setter vi den på bakken der. Ikke heller ut vannet, for det er litt sånn pointless. Og så tar vi mattene, og så dupper vi de oppi. Vi vasker de rett og slett. Selvfølgelig så vasker du de mer enn det i virkeligheten, men dette er bare spill. Sånn, og så vasker vi den. Sånn, og så himmer den på plass igjen. Så da er de tomme, da er de på 0% igjen. Og da kan jeg ta med denne bøtte her som er full av gull. Veldig viktig å være forsiktig med denne her nå, at jeg ikke heller det ut.
Jeg har ikke lyst til å musse alt gullet mitt her nå. Dette her skal betale for mat og opphold og sånne ting. Ok, så det vi gjør nå, vi tar bøtter, og så heller vi det opp i panna. Sånn. Setter den der, og så tar vi den. Og så skal vi panna. Ja. Så oppi her ser det ut som vi bare har stein, så langt. Så vi må duppe den ned i og få tak i litt grann vann. Og så må vi begynne å vri litt rundt sånn. At vi får vaske vekk alt sanden. Jeg ser allerede litt gull. Se her! Gull! Jeg digger det. Ok, så skal vi se. Den var stor. Vi må bruke pinsett. 1,736 gram. Det står oppe til høyre, by the way. 1,8 gram. Og enda en stor en. 3,7 gram. Jeg ville altså opp til 1 kilo. Det er jo 1000 gram, er det ikke det? Eller jeg er helt på bærtur da. Det stemmer vel det. Jeg er ikke så mester i sånne ting, jeg. 4 gram blank, faktisk. 5,6 gram. Er det mer gull her? Var det alt? Å, nei, det er litt det der. Jeg ser det. Jeg må bare få tak i det. Haha! Nice! Ok. 5,7 gram. Det var ikke så veldig mye, men det er noe da. Det er noe penger. Det er penger ut av jorda. Så det er veldig bra. Det er nesten som om pengene vokser på trær. Ok, det ser ikke ut som det er mer der. Så da bare heller jeg det ut. For det vi kan gjøre nå er å helle bøtter oppå en gang til. For det er 4 pans oppi en sånn bøtter. Så det blir mer enn 5,7 gram, ser du. Så sånn. Og så er det bare å vri rundt og rundt og rundt. Sånn at det som er tingen, det er at du må ikke gjøre for mye. For da hopper du ut av panna. Og det er ikke en bra ting. Jeg ser et par store biter der. Nice. Ok. Pinsett på den. 7,1 gram. Og her har vi 8,3 gram. Den pannen der var skikkelig bra. 9,4. Den var litt mindre akkurat. Det er jo enda mer. Det er jo masse gull her jo. 9,5. 10,5. Vi har passert 10 gram. Vi har passert 10 gram gull. Fantastisk. 11,4. Ok, jeg bare sjekker pannen en gang til. Jeg vet ikke om det er noe vits. Jeg bare tenker liksom, jeg vet ikke helt hvordan mekanismen i spillet fungerer enda. Så vi bare sjekker det hvertfall nå på det første pannet. Ok, det ser ikke ut som det var mer der. Sånn, så setter vi den på bakken. Og så heller vi mer oppå, sånn som dette skjer. Dette her er gøy. Jeg liker dette her. Jeg liker at du liksom på en måte får litt gevinst og sånn. Der er noen på nettet, så jeg, som sier det at hvis du setter den litt på skrått sånn, sånn at det vann renner ut, og så bare dupper du den opp og ned sånn, så skal visst nok det fungere. Men hallo, det er jo kjedelig da. Det er jo å utnytte deg av, liksom, ikke glitches, men liksom utnytte deg av mekanismen i spillet og sånn. Det liker jeg ikke. Vi må ha litt realisme. Det er sånn som dette. Du panner til gull. Så, se her. Der har vi litt til. Jeg skal ta seg heller ut alt vannet, sånn. Pinsett på den, så det betyr at den er stor. 13,3. Oi, lån på om vi kanskje kan muligens nå 25 gram. Da trenger vi 10 gram til i tilfelle. Må håpe den siste pannen er skikkelig bra, for det var vist ikke så mye her likevel. Jeg feilberegnet det litt grann. 17,2. Men vi kommer i hvert fall til å få 20, tror jeg. Vi kommer i hvert fall til å få 20. Forhåpentligvis. Ja, der kan du se, det hoppet en stein ut forbi. Så det er liksom, hvis du gjør for fort, ikke sant, så til og med bare det å flytte pannen oppi her gjør at alt dette ut av. Så det er litt viktig å være forsiktig. Du går liksom ikke hive gull rundt deg. Det er ikke bra, da går du i tap. Og du skal ikke gå i tap i det spillet her. For går du i tap, så taper du. Da går det ikke fremover. Jeg ser litt grann gull. Nå gjenstår det å se om vi faktisk når 25. Men vi skal i hvert fall få 20, det er jeg ganske sikker på. Det var ikke så veldig mye den siste pennen her. Det var ikke så veldig mye der. 18,7. Den var litt liten. 19,7. Og 20,9. Da er vi over 20 gram. Nice, 22 gram. Og kom igjen. Kan jeg ikke bare få 25 da? Kan jeg ikke bare få 25? Jeg ser dere en til der. Var det alt? 22,9? Liksom, var det alt? Liksom, hallo, jeg føler meg snutt her. Nei, altså, liksom, jeg trodde jeg skulle få 25. Jeg var jo så close. Ja, men det er greit det. Det er greit det. Skal vi se, jeg må bare helle ut. Sånn. Jeg tror dette her er en bra catch, skulle jeg ikke si. Jeg tror vi har fått en del gull her nå. Jeg vet ikke hvor mye penger det blir ut av dette her, men det skal vi finne ut. Vi skal kjøre inn til byen, og så skal vi smelte dette her om til gullbar.
Og så kan vi da selge den gullbaren. Jeg kan også selge det sånn som det er nå, og tjene litt på det. Men hvis jeg gjør det om til gullbar først, så skal jeg i teorien tjene mer på det. Ok, hvem er som plasserte steinene der da? Hallo? Ok, ok. Jeg liker å prøve med på en håndbrekksving her. Ja, det var en helt elendig håndbrekksving. Jeg pleier alltid å ta en håndbrekksving der. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg synes bare det er litt gøy akkurat der. Så når vi kommer inn til byen her nå, så skal vi faktisk ta til høyre. Ikke så mye høyre. Det gikk litt galt. Vi skal rett frem her, og så til høyre. Litt loading. Veldig dårlig loading i det spillet her, men det er så... Håndbrekksving! Ok. Håndbrekket mitt skrudde av lyset, tydeligvis. Skrudde av solen et lite øyeblikk. Vi skal inn her. Det var nesten en fin håndbrekksving. Bare nesten. Så skal vi stoppe her. Håndbrekk. Og så slår man motoren. Og sparer bensin. Veldig, veldig viktig. Så hvis jeg går inn her til blacksmithen, så kan jeg velge hvor mye av grammen jeg skal... Nei, hvor mye av gullet jeg skal gjøre om til gullbar. Vi har... en gullbar på 23 gram her. Litt rart med tanke på at de har 22,95 gram gull da, egentlig. Det vil koste oss 9 peng å gjøre dette om. Med musse 2,07 gram. Så hvorfor blir han 23 gram nå da? Det skjønte ikke jeg helt. Men da har vi smeltet den, og se her! Vår første gullbar! Jeg digger det. Jeg mistet den. No. Han blir kjeten off. Så han plasser litt støv av han. Ok, så da himmer den bak i det. Tingen med den alfa- eller beta-versjonen jeg spilte, var at her stoppte det, på en måte. Altså liksom, du kunne ikke gjøre mer med gullbarene. Men nå kan du gjøre noe med gullbarene, det er det som er så kult. Så, vi starter motoren. Vi tar om håndbrekket, vi svinger til venstre. Jeg har krasjet en del i denne bilen som står der. Så, igjen, jeg krasjet igjen. Jeg skulle ikke kommentere at jeg har lært meg å ta svingen, men nei, jeg har ikke lært meg å ta svingen. Ok, da skal vi inn i byen. Vi skal til banken, og den banken er cirka her. Jeg vet vi skal snu etterpå, så vi tar bare en håndbrekksving. Sånn. Det er bare jeg som eksisterer i Alaska i det spillet her, så derfor bare parkerer vi midt i veien. Vi gjør det enkelt. Ok, så. Sell gold bars. 903 peng! Oh my god! 20,89 gram ble han til slutt. Men uansett, sell, yes, ja takk. 964 peng. Jeg digger det. Vi har 964 peng. Ok, så det vi kan gjøre med de 964 pengene er at vi kan kjøre til butikken, til varehuset. Jeg har litt mot i halsen. Tydeligvis. Ja, hva er det jeg holder på med nå? Jeg har holdt en bremsen i stedet for svingen. Ok, sånn. Vi kjører her til, stopper her, slår av motoren her på håndbrekk. Og så skal vi kjøpe neste tier, eller blir det neste tier? Nei, det er ikke neste tier, men vi skal automatisere alle ting og tang. Vi skal kjøpe noen vannpumper og litt sånne ting. Vi skal begynne med litt slanger og sånn. Men det tar vi i neste episode, så du må trykke like hvis du vil ha mer fra Gold Rush. Jeg storkoser meg med det spillet her så langt. Hey, new season. Watch on Discovery. Jeg liker at de har fått støtte ifra Discovery, jo da. Det er faktisk litt stilig. Og ikke glem å abonnere. Jeg setter utrolig stor pris på alle som abonnerer på kanalen. Det er veldig, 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 veldig motiverende. Da ses vi. Ta-ta!